Påskeferien over, påskeegget fortært og påskenøttene knekt. Bodø Glimt begynte på best tenkelig måte med 4-1 over Lyn, og det betyr tabelltopp. Hva er det å si om det, men vi? Det var veldig godt å få en god start på sesongen, og vi er en kjempe. Andre omgangen er god. Først er vi så fornøyd med, men andre omgangen er vi godt fornøyd med. Thiago Martins åpner sesongen med et hat-trick. Hvor viktig er det for ham, eller for hvilken som helst spiss? Det er veldig viktig for Bodø Glimt, og det er viktig for Thiago selv, som har vært bra i vinter, men slet litt med uttelling og mål generelt. Så det var godt at han fikk en forløsende kamp. Ja. Finværet kom jo, og over 3300 mennesker fant på en tas mye. Hva tenker du om det? Nei, det var imponerende at det kom så mye folk. Det var til sagt påske, og så vi sier takk for det, og håper det kommer enda flere neste gang. En ting er jo å utspille Lyn på kunstgresset på Aspmyra, en annen ting er jo nedre Ekerstadion. På søndag er det kamp mot Mjøndalen. Hva slags kamp forventer du? Nei, det blir nok en helt annen type kamp. Det er etter rapporten så er det en dårlig gressbane. Så vi må tenke litt mer kynisk, og det blir en krig, og den skal vi dit for å vinne. Mjøndalen er jo av mange tippet ned. Akkurat som de var i fjor. Vi er jo tippet rett opp. Blir det en David Nordrett? Nei, på ingen måte. Hver kamp lever sitt eget liv, og det blir en kamp der. Jeg tror det blir masse dueller, mye kriging, så det blir en tøff kamp. Mm. Bjørndalen har jo siden i fjor signert Stian Ord fra Strømsgodset. Tror du han blir tonavgivende på kampen for deres side? Det er en god spiller med mye fart, så det er, men banen vil vel heller ikke favorisere hans spillestil, så det blir en sånn knokkelkamp, tror jeg, uansett. Mm. Hvem blir vår nøkkelspiller mot Mjøndalen? Nei, vi får, jeg tror laget blir nøkkelen til resultatet i denne kampen. Vi må stå frem og opp for hverandre gjennom hele kampen, så tror jeg det blir bra. Vi satser på at Glimt beholder tabelltoppen også etter kampen på søndag. Kampen kan du se via link her på glimt.no. Kampstart er klokken 18.00.